Jeg heter Espen Eidsvåg, og jeg jobber som geolog med kartlegging av rasfare og skredfare. I 2005 så gikk jeg og lurte på hva jeg skulle gjøre med livet mitt, og endte opp at jeg hadde lyst til å studere geologi. Så kjente jeg at før jeg begynte på studien, så hadde jeg lyst til å gi et år av livet mitt til å gå på bibelskole og til å bli bedre kjent med Gud. Jeg angret ikke på det valget. Det året på bibelskole var det veldig mange ting som falt på plass i min forståelse og i mitt trosliv. Blant annet forståelsen av det kristne fellesskapet og tilliten til Bibelen. Hvis du går og tenker på at kanskje bibelskole hadde vært noe for deg, så vil jeg absolutt anbefale deg å gjøre alvor av de tankene. Jeg tror ikke du vil angre. Du vil få et solid fundament som bærer deg gjennom de livsfasene som måtte komme.